oppkjøringen har begynt. Ja, det har jo gitt for det. Begynner å tenke på det nå. Er det bare VM som er målet, eller blir det noe? Nei, altså, målet mitt har egentlig vært NM og VM. NM og VM, ja. Men nå er det liksom litt skuttet snakk om at VM skal gå i desember, men jeg har ikke fått det bekreftet enda. Det står jo i oktober på terminlista enda. Jeg trenger et svar på det nå. Så jeg får lagt en skikkelig plan. Veldig bra den hørelsen her. Ja, det har vært morsomt å vinne i pluss 100 NM som 50-åring. Det er det ingen som har gjort før. Du er 50 nå? Ja, jeg har passert 50. Ja, det hadde vært litt av noe... Det hadde vært morsomt. Jeg var jo ikke så langt fra sist. Var... Jeg vet ikke hvem som skal være med i pluss 100. Nei, jeg vet ikke. Jeg har ikke hørt noe. Nei. Ja, i VM da, går du i veteran da, eller? Der går jeg i pluss 50. Pluss 50? Ja. Jeg kan være i pluss 40, og vi får se om jeg bruker å ta begge klassene. Men det er jo, vi er jo master VM vi går for. Ja, riktig. Jeg kan være i pluss 50, og Jørgen i pluss 40. Er det bare VM som er planen for deg, Jørgen, eller? Blir det noe NM på deg også? Litt usikker enn hvordan det blir, fordi VM er vel ikke finne noe dato på enda. Så det er mulig jeg kommer til å dele sesongen i to. Mm. Men jeg skal ta en runde nå de nærmeste dagene. Så får vi se. Men det er mulig at det blir en todelt høstsesong. Ja, det var litt gøy å se dere begge mot hverandre på NM da. Det hadde vært veldig gøy. Det er jo en stund siden det. Ja, 09. 09 var siste, ja. Så... Det var så mange spørsmål. Så det hadde vært veldig gøy å komme tilbake igjen, men... vi får se litt hva som skjer, så... Vi får ta. Ja. Det er en veldig bra tid på trening sammen, da. Det er det. Vi har trenet sammen to ganger i måneden, i hvert fall. Ja, ofte mer også. Ja, det har vært litt mer i det siste. Nå er det faktisk. Både forrige uke på denne uka her. Ja. Nei, du kan si at det har vært som om man blir gammel, så er det veldig viktig å ha unge, motiverende folk rundt seg. Så vi trener jo litt med folk i 20-årene og vi gjør da. Vi må liksom bytte litt på. Ja, ja. Få inspirasjon, holde det gående hele tiden. Det er liksom det med, altså yngre garde da, med masse energi. Og så er det kanskje oss som har dratt på seg litt rutiner og sånne ting da, så kan det bli en veldig god kombinasjon da. For det er klart at det er fort gjort med alderen å bli litt lat, og det er fint å få inn noen nye som har ikke, altså litt energi og kan gi få treninga. Mm. Så kan vi komme med de gode råd og fullføre det igjen. Og det har vært veldig bra hittil i hvert fall. Det er Kim-André Gudbrandsen da, som vi trener litt i sammen med. Mm. Ungkelven fra Harstad, så det er fort i deg. Ikke sant? Han har mye energi. I den sporten her, så er jo motivasjonen det handler om. Motivasjon, motivasjon. Ja, hvordan klarer du, har du klart alle disse årene å holde motivasjon oppe? Jeg må finne på alt mulig. Får deg til å komme og filme meg, og det er motiverende det også. Trene med Jørgen er veldig motiverende. Trene med Kim og André har vært veldig bra. Så har jeg jo noen med i Tønsberg også, som vi trener sammen med. Jeg tror det er veldig fint å bytte litt på. Mm. Da blir det hardkjør hver gang. Det er det noen ganger jeg liksom er glad når jeg... Får lov å trene til deg, for da kan jeg ta en liten ro. Man trenger faktisk å ha noen økter som er litt sånn smådårlige innimellom, men jeg har få dårlige økter, altså. Men da kan jeg noen gang kose meg med dårlige økter. Det har vært mye hardkjør. Oi, det var tungt! Det er dårlig! Yeah.
nøkterne ser ut, mye tung trening. Ja, hvertfall når vi sammen, så... Det er vanskelig å se for med dere to utrønner lett. Når Jørgen kommer så blir det alltid tungt. Og du kjører opp til 4 sett på hver øvelse. Ja. Når jeg kjører med andre enn Jørgen, kjører jeg bare 3 sett ofte. Mm. Og Jørgen han bare insisterer på 4 sett på alt. Gammel rutin. Og kjører dere samme opplegg hver gang, eller samme, samme øvelser, og, eller varierer dere mye? Forskjellig. Ja. Det er egentlig riktig impuls. Veldig fort gjort å glemme en øvelse som bra, så kan man hente inn det sammen. Mm. Og så det lettere å presse seg når man fin. Mm. Så det har egentlig vært positivt, ja. I never thought I'd be in this position. I guess I should have listened. That dime piece I couldn't pass up. But now I'm thinking back, I should've. K, I'm thinking and wishing. If only I listened, I wouldn't be missing you in this condition. I'm in, would've been a broken heart at the start. You gave me the spark, now I'm left in the dark. We did what we like, it was for only one night. I broke out of sight when I'm with my life, thinking it was alright. Telling me I got a scene, named it after me. Couldn't believe, so now you're telling me it took one line, one time to make it mine. Come as I shine, there just wasn't time but to climb. But being I take responsibility of what I created, I made it, it just couldn't be. So short, we get along, make a relationship strong. How things change. Hvor vekter din, Knut? 110. 110? 110 i dag. Det var rimelig glad i form, ser det ut som. Ja, det var formen bra. Har du vært i så god, eller er du alltid den? Jeg har vært oppe på 114. Det er dårligst, eller største jeg har vært da. Men så har det vært veldig mye akkurat som jeg er nå. Men du har ikke vært i så god form på den vekta her nå, eller? Nei, det er ikke Jørgen egentlig, men jeg synes det ser bra ut. Ja, da, jeg er på en måte, jeg blir i hvert fall ikke noe dårligere enn sist. Nei. Så jeg skal bli i hvert fall like god, og kanskje bedre enn jeg har vært noen gang. Det er i hvert fall det som er målet mitt. Mm. Jeg er jo en god del større nå enn jeg var tilbake i 2009-2011 og sånn. Ja, herregud, det går ikke sammenlignet. Men det som jeg tror på å snakke om, du nevnte sånn Red Bull og sånn, men jeg føler at det som det handler om for min del da, det er å ikke være helt, det var vanskelig å formulere meg, men jeg er på en måte moderat hver dag, ikke, ja. Det som er min ekstreme ting da, jeg er aldri sånn helt ekstrem daglig, men det som er ekstremt bare at jeg er hele tiden, ja. 20 år. Secret weapon. Ja. Det er der min styrke ligger egentlig, altså. Mm. Det er ikke noe sånn at jeg døtter inn på masse pre-workout, da er helt gæren i en uke eller sånt, men det er det jamne draget. Ja. Det er der min ekstremitet ligger egentlig. Inch by inch. Every day. Sist 103 eller noe? 103, ja. Så par opp av det. Vi får se, men det er først symmetri og hardhet, det er det som er viktig. Ja, ja. I hvert fall når det gjelder veteran, for det er jo pluss 90. Ja, ja, riktig, stemmer det. Så det er ikke pluss minus 100 da. Ja. Pluss 90. Mm. Jeg har faktisk barbert ryggen for i form, så jeg har litt pels der, og jeg ble gammel, så jeg tjener det. Vi gjorde det ikke selv da, ja. Jeg
brutal den ryggen, altså. Ja, fy faen, ass. Få være rask pump, da kjenner jeg det. Fyler seg godt. Noen spesielle ting som dere har jobbet med nå siden sist gang? Altså, jeg strekker meg veldig etter den tjukkelsen på ryggen til Jørgen. Så han har lært meg en del øvelser på det som jeg har kjørt. Blant annet den vi skal kjøre nå, som bent over rowing, har jeg kjørt mye siste året. For å prøve å få mer tjukkelse på ryggen, men det klart... Sånne ting handler jo litt om hva man har gener for også, men jeg tror kanskje ryggen min er jo veldig brei, men kanskje han har blitt litt tjukkere også, jeg vet ikke. Jobber med det, og så har jeg jobbet mye med brøstet de siste to årene. Ja. For å prøve å få brøstet. Funket å kjøre brøst to ganger i uka siste året. Ok. Så de to årene før der kjørte jeg beina to ganger i uka. Ja, det hadde du veldig bra fremgang med. Ja, men det orket jeg ikke mer. Ja, det skjønner jeg. Det begynte å bli sånn at det begynte å bli dårlige økter. Ja, ok. Da trappet jeg inn og heller få en bra økte enn to dårlige. Ja, ja, riktig. Jeg kjørte faktisk to år steinhardt på beina. To ganger i uka. Da var jeg veldig motivert. Men da fikk jeg fremgang nå. Ja. Og du og Jørgen, og spesielt du har jobbet med, eller bare... Egentlig bare... Prøve å bli enda mer fullkommen, altså fylle opp hele kroppen, jobbe symmetrimessig. Ja. For jeg har jo skjønt det at jeg ikke kan bli størst, men jeg har skjønt at jeg kan hente veldig mye på symmetri. Mm. Så egentlig bare gjøre kroppen mest mulig komplett, altså. Jeg vet, du har snakket om tidligere at du tror på din høyde ca. 110 kilo, det er hva som er. Ja, jeg tror det er optimalt for meg, for at da holder du balansen med symmetri, har et... Du får en balanse i kroppen da, så det er nok det optimale for meg. Så jeg har en drøm, men det ser ut som det er langt frem da. Ja, men du kryper nærmere og nærmere da. Ja, jeg gjør det, og jeg tror faktisk jeg kommer i min livsform i år, og det er jo det som har vært hele drivkraften for å drive med dette her. Å flytte lista høyere og prøve å komme enda mer komplett inn, så det ser sånn ut. Jeg føler det, vi kan se et par litt på hele kroppen, men jeg føler jeg har kontroll, men jeg blir aldri fornøyd. Ja. Og det er mange bra som kommer fremover, så vi må jo bare smi mens hjernen har vært. Ikke sant? Så får vi se. Den hardheten inne i beina er jo sinnssykt da. Ja, ah, fy faen. Men hva er det som blir det dreamtime? Jeg synes det er noe som har jobbet her. Du ser bleik ut i forhold, Jørgen. Ja, jeg ser det. Det ser også rett. Ser ut som det er et lite klagbøy dreamtime. Eller Knut, hva sier du? Han har vært det å ordne seg, altså. Ja. Jeg har vært i siden. Jeg har vært i siden. Du har gjort Tenerife, men jeg står bare i målten. Jeg ble brunnet i ansiktet. Jeg vil ikke spørre deg, Jørgen, når du var på Tenerife. Hvor lenge var du her? En uke? To? En uke sted. Da var det kun familiekos, trente to ganger. Det var egentlig bare kos. Men hvordan spiser du da? Så slipper du helt av å bare kose deg, eller? Det ble... Pomfri, lasagne, øl, pizza, pomfri, et måltid om dagen med havregryn. Men så var det det jeg kom over av dritmat. Men det gjorde ikke noe, jeg fikk egentlig bare fylt kroppen. Du ble egentlig bare bedre, du ble bare bedre for meg. Jeg ble mer neffa. Faen, det er helt lyd. Det er synd, det var pomfri som gjorde det. Så de gikk egentlig ganske greit for oss. Så må jeg det, man kan ikke bli fanatisk. Man må leve, og greit nok en uke med dritmat, så det får bare gå. Jeg spiser såpass bra når jeg er hjemme, så... Ja, ikke sant. Det var mye dårlig mat, det var... Men jeg tror også, det er det med Bjørgen og meg, så er det der en javne drage. Det er ikke sånn at vi plutselig bare skal spise salat en uke, liksom. Vi kjører sånn 80% bra mat og 20% dårlig mat hele tiden. Og da kan du holde den formen her. Og så når du skal på diet de siste 8-10 ukene, så bare kutte ut. De 20% da. Ja, nettopp. Jeg har en sånn basis som jeg spiser året rundt, også på diet-kupon. Også når jeg er utenom sesongen, så spiser jeg en kina-mat hver dag.
en hamburger. Ja, du må vel ha det for å... Jeg må ha det på overvekta. Ja, ja, nettopp. Men som jeg... Jeg spiser ikke så mye godteri, liksom. Jeg spiser bare de gangene det en bursdag, liksom. Men så spiser hamburger ofte, kinamat hver dag. Spiser 6 brødskiver til frokost hver dag. Okay. Med smør og syltetøy. Såpass, ja. Ja, hver dag. På dieten så går jeg, da jeg spiser faktisk, på dieten så spiser jeg 4 knekkebrød med, da går jeg til at det ikke er brød, da spiser jeg knekkebrød. Ja. Men også med smør og syltetøy da også. Men så, på slutten av dieten sist, så var jeg ned på bare de 4 knekkebrødene, og 100 gram ris og alle karbohydratene. Ja, du går så lavt, ja. Ja, jeg måtte gå lavere enn tidligere sist. Ja. Jeg jobbet faktisk litt hardere enn jeg har gjort det før. Men jeg hadde jo de 4 knekkebrød med smør og syltetøy, og så helt ned på 100 gram ris. Men alt dette kom tidlig på dagen, og så resten er bare kjøtt, kylling, fisk, grønnsaker. Jeg regner ikke grønnsaker som karbohydrater, men det jo litt det også. Men også gikk jeg også, det har jeg ikke gjort fra giftigste, gikk jeg også kardio hver dag i 8 uker. Så... Jeg gruer meg faktisk litt, men jeg må jobbe hardt da. Det hardt. Det tar litt, litt tøffere å bli deffa når du har blitt såpass gammel enn når du er 25 år, liksom. Du merker jo forskjellen at jeg... Jeg merker forskjellen fra jeg var 43 til nå. Ja. Men jeg føler at nå har jeg... Det hadde jeg jo i fra sist også, men det greit å ha et godt utgangspunkt. Sånn at... Det virker jo som det sånn i Norge at man skal gå 10-12 uker på diet. Uansett om man skal gå ned 5 kilo eller 30 kilo. Men det en forskjell. Og jeg hadde en fordel med at jeg bare skal ned kanskje 7 kilo. Ja, ikke sant. Ja. Det er ikke ofte jeg og Jørgen kjører beina sammen. For da har vi redd at vi kommer til å dø. Så vi har, jeg har kjørt beina med Jørgen på gamle program, men jeg tror vi kjørte skikkelig i hvert fall. Ja, det er sant da. Og da var jeg vel like før, i hvert fall jeg oppe på denne. Ja, samme her. Da kjørte vi knebøymaskin. Jeg husker det var over 200 kilo. Jeg kjører, fy faen jeg. Det var livet som innsatt, det skal jeg love meg. Han stopper jo ikke heller. Nei. Ingen viser, det er jo ganske bort. Like gjerne begge to. Ja, det blir litt sånn. Litt too much for meg, da. Det er kanskje derfor jeg bare kan trene sammen. Så blir det for mye å holde. Det hverandre. Blir bare skadet. Så er det litt å si det med alt der, men jeg merker jo det at det blir eldre, altså. Jo, Du er bare 43, Jørgen, 42. Ja. Ungdom i forhold til deg, Knut. Det er bare guttungen. Knut. Ja, det er grei off-season for. Ja, det er grei off-season for. Ok.
thought I'd be in this position. I guess I should have listened. See, you were that dime piece I couldn't pass up. But now I'm thinking back, I should have. K, I'm thinking and wishing. If only I listened, I wouldn't be missing you in this condition. Okay, vi får prøve å følge opp den der. Må jo bare det. Jeg tror det var at han ikke noe sterkere enn meg. Jeg kjører litt strøntere. Selve dieten der er, hvor mange uker før, cirka? 10 uker. 10 uker. Og du, Jørgen? Ja, 12 uker. Du kjører så lenge, altså? Bedre det. Jeg kommer til å ligge på 4200, frem til det er 4-5 uker igjen til VM. Da min nok mat å poppe litt over. Ja, og er det da du begynner med en dag høy og to lav? To lav og en høy. Ja. Det er når det står igjen 4-5 uker. Men så ligger jeg bare flatt. I og med formen er såpass grei, da. Ja, ikke sant. Og, så jeg blir hardere på 4200 sittende over. Ja, for nå, du spiser mer enn det nå. Ja, nå etter det jeg kommer over. Så det er liksom, det har nok en veldig bra forbrenning, men jeg skulle jo gjerne ønske at det hadde vært større. Altså, jeg prøver å trøkke sånn som det etter mest mulig, men altså, samtidig så er det kanskje bra genetisk å ha en god forbrenning også. Men jeg ville gjerne vært større, da. Det vel det som alle bygger å gjøre. Ja, det handler litt om det. Størrelse har det. Ja. Egentlig bare får seg mest mulig tid, tror jeg.
Blir en del tilskudd i løpet av en dag, eller? Nesten alt det tilskuddet jeg tar, er bare i forbindelse med treninga. Ok. Ja, jeg bruker kun kosttilskudd på morgenen, hvis jeg ikke får tid til å lage med egg og sånn. Mm. Men alltid rundt trening, så tar jeg kosttilskudd. Ok. Også på dieten, så spiser jeg en night charge før jeg legger meg. Mm. Når jeg begynner med night charge, da er dieten i gang. Casein, ikke sant? Jeg kan si at den nye proteinfabrikken som heter night charge, den er blandet med casein og litt whey protein. Oh, okay. Den er mye lettere å blande sammen. Riktig. Hvis du har ren casein som du også kan kjøpe, den blir veldig klumpete. Så jeg kjører den night charge der 30% whey og 70% casein. Okay. Den blander jeg som sånn grøt, og så spiser jeg den som skje. Når jeg begynner med det, så er det noen formen kommer på en uke, liksom. Mm. Det er liksom vanndrivende i å spise proteiner før man legger seg om kvelden, rent protein. Mm. Det er nesten at jeg ser formen kommer med en gang jeg begynner med det opplegget. Ja. Med å kutte ut karb på kvelden. Ja, ikke sant. Så kjører jeg den. Skal like mye som deg, i hvert fall. I hvert fall ikke mindre. Jeg ligger på 16. Har du kjørt? Nei. En 20 til? Ja. Så skal kjøre like mye som meg, så da... Ok. Salvador og alle steder. Salvador, faktisk, ja. Det er et jævla spennende land, altså. Ja, det er et stykke unna, da. Det er ikke det sted du drar til hvis ikke du må ha det på seg. Det kan hende, det er fint her, da. Sist var det jo Mongolia. Ja, det stemmer. Det var jo enda mer spesielt. Ja, jeg så noen videoer dere og trente på, du og Solrum og trente på noen gym der. Ja, det var morsomt det. Fikk litt oppmerksomhet der. Ja, ikke sant? Det tok jo helt av. Skilte dere litt ut? Ja, det var morsomt. Ja, det var gøy, det var en flott reise ned, altså. Må finne på noe likt nå, må dra på en eller annen ferie rett etterpå. Jeg tror kanskje det blir Miami. Dra til Viggo. Ja, besøkte han, ja. Ja, vi besøkte jo han i fjor høst. Ja, stemmer det. Men nå er det fint å dra El Salvador og så Miami. Mm. Det var morsomt å besøke Viggo, han tilbake der han hører hjemme. Han var ikke helt fornøyd i Drammen, selv om jeg synes han fant seg fint i rette. Vel ikke helt det samme, kanskje? Nei, altså uten kona, ikke sant? Ja. Ja, nettopp. Det var tøff tid for han også. Men han, han er jo ikke den typen som gir seg, så... De kom gjennom det. Nå er jeg lykkelig gift nå fortsatt der borte. Det er morsomt å se sånn, egentlig. Det er det. Jeg tenker også det, når du ser den tjukkelsen til ryggen nå, til tjukkelsen til Jørgen på ryggen, så... Det er helt på høyde med de beste proffene, vet du. Hvertfall synes jeg det. Det er helt vilt. Jeg så et video med ryggøkt med Jay Cutler. Off-season er så klart bedre. Jørgen, det ser fantastisk ut. Se med stritene her. Kom igjen!
Kom igjen! Nei, det er veldig morsomt. Jørgen og jeg har blitt fantastisk gode kamerater, og vi bare drar hverandre oppover. Så satt bedre, da. Jeg er veldig heldig som har hverandre, egentlig. Vi er like sultne og eget, da, vet du. Jeg trener en dag sammen med han, en som heter Bjørn Vidar, han som har det gym Energy på Valle. Han er også bra trener, men han er veldig sterk. Det er veldig deilig. Ja, jeg tror jeg har sett noen film. Ja, han er sterk. Så det er viktig, ja, for jeg har en tendens til å trene litt for lett egentlig noen ganger. Det får jeg ikke lov til når jeg trener sammen med Jørgen. Samme som jeg sa. Når jeg møtte Solrun, og vi trente, begynte å trene sammen, så var jeg sjokkert over hvor svak jeg var. Det var litt så morsomt da. Men jeg må si, jeg har tatt 210 i benken da. Jeg hadde 5 rep på 250 i knærmer. Det er godt kjent, ja. Skadefri? Ja, faktisk. Det er vel det at jeg spist ganske bra med mat, så jeg har ikke vært sånn grise før heller, sånn at jeg har kroppen greid å smøre seg opp, og det har vært noen småting, litt sår i knærne, men totalt sett så har jeg greid å holde hjulet i gang. Så jeg er ganske hard mot meg selv, at selv om jeg kjenner en liten skade, kan jeg kjøre alternativ trening og prøve å holde hjulet i gang, da. Så, ja. Men du klarer liksom, og da hvis du kjenner at det er vondt, så tar du litt pent, eller finner noe annet? Ja, finner alternativ øvelse, ja, ja. Kjører høyre. Men jeg prøver å holde hjulet i gang. Det er ikke lett å holde seg borte fra hjemme, eller? Nei, ikke sant. Det er det som er problemet. Men du, Knut? Jørgen holder aldri igjen. Jeg har sett Jørgen har kjørt knallhardt. Det er nesten rart at du ikke har blitt fått kronisk. Han er ikke å grine på gulvet. Ja, han kjører da han spyr, eller... Men du har vært litt heldig, synes jeg. Jeg har vært redd at du skal bli alvorlig skadet. For det har vært litt sånn for tøff, synes jeg. Nei, jeg kutter helt ut hvis jeg får litt vondt. Ja. Men jeg har ikke hatt noen ting nesten. Hvis jeg kjenner litt sånn murring i knærne, så kjører jeg bare leggingsnesjonen der borte, liksom. Jeg driter ikke i det. Og så kjører tungt uansett i øke. Sånn, jeg har ingen skader i hele tatt. Eneste alder. Jeg har noen handicap. Hva mener jeg? Siste er Knut. Jeg var faktisk mer skadet enn jeg var yngre. For da var jeg mer, enda mer sånn gæren, liksom. Slang, tok benken ut av mest mulig benken og bare spratt 200 kilo i benken, liksom. Det gjør jeg aldri. Ja. We'll be right back.
Ja. Greit fortsatt. Føler jo at det, uten sitter stramt og fint ennå. Kommer til å bli... Ja, fortsatt 25 år i kroppen. Ja, det er. Og 20 i huet. Og mens det. Ja. Nei, det vil jeg ikke fortsette, det er ikke. Jeg har blitt mer voksen. Jeg har faktisk først det. Den største forskjellen som har skjedd fra jeg var 47 til nå 50, er at jeg begynte å følge fartsgrensene. Det har jeg aldri gjort før, men nå kjører jeg sjelden for fort. Du har fått så mange bot, så du... Ja, jeg har fått litt bøter. Men det er vel bedre... Kanskje alderen der som har slått litt inn at jeg blir litt mer så forsiktig, da. Og mye mer forsiktig i slalombakken og sånne ting. Men på gymmet så prøver jeg å være like tøff. Men litt mer pysete, sånn... Litt mer fornuftig, kanskje? Ja, med bil og på ski og sånn. Så... Ja, ja. Men så hadde jeg en kort periode som jeg hadde vondt i ryggen. Og da følte jeg meg gammel. Men jeg reiste meg, så gikk jeg som en 90-årig, men det har faktisk blitt helt borte det også. Men da ble jeg litt bekymret. Men det var noe forbigående der. Det var ikke morsomt. Det er som regel 4 øvelser det blir på Latsa. Prøver det, altså. I hvert fall det som har gjort mye for meg er å få tykkelse og dybde. Det er det jeg jobber for. Få den der kvalitetstykkelsen. Det har så mye å si på en line-up. Hvis du ser en som har... Man kan være like brei som den, men den tykkelsen og dybden din, den er... Ja. Det krever så mye mer trening bak da, for å få den. Samme blir egentlig med veien da, man får mye cuts og... Så det er bare å jobbe hardt for å bygge mest mulig kvalitet. Kjører du noen markløft, eller? Nei, det gjør jeg ikke, og grunnen til det er rett og slett fordi jeg har prolaps i ryggen. Riktig. Men jeg har jo ganske kraftig ryggstreker likevel, og det er nok den strakmarken som har reddet meg. Fordi da Knut og jeg kjørte mark noen ganger, så var det... Jeg lå i fosterstilling og nærmest kveilet meg for hvert sett. Så jeg bare ligger, jeg lå sånn, jeg kunne ikke ligge flatt. Jeg lå bare bøyt sånn i fosterstilling for å komme igjennom settet. Men bøyen går fint. Bøyen går bra. Det er også sleit en periode, men nå smører jeg med Lindex varmestikk og bruker ordentlig med belt og kjører ordentlig med oppvarming, og da går det greit. Riktig. Og bøy må til, og det er eneste øvelsen som bygger bein. Mener jeg i hvert fall. Det er mange som kan si beinpress og andre ting, men knebøy er noe på vann. Enkelt og greit. Ja, ja. Og de som sier noe annet er bare at de ikke orker å kjøre. Ja, ikke sant. Er du ikke enig, Knut? Jo, jo. Det er meningen at jeg har kjørt... Jeg kjører litt mindre knebøy nå enn før. Det er klart at når jeg kjører beinpress i stedet for knebøy, jeg merker jo hvor mye mindre sliten jeg blir på en måte. Ja, nettopp. At det bare sånn på pust du bruker, liksom bare så mye mer når du kjører knebøy. Ja. Knebøy er steinhardt. Hold kjeft og kjør knebøy. Ja, det var det som var motto. Da kjørte jeg mye da, for å kjøre. Nå har jeg trappet litt ned. Nei, hvis det er sånn med Jørgen, vi snakker Jørgen og trening, så er det 4 øvelser og 4 set på hver. 16 set på en måte på en økt. Alle muskler. Kom igjen, Jørgen. Kom igjen. Kom igjen. Men jeg kjører markløft. Ja, du kjører fortsatt. Jeg kjører én gang i måneden. Ok, ikke noe mer enn det. Hver fjerde økt bare. Ja. Jeg føler at det er så viktig å... Når jeg fikk den skaden som jeg fikk, da kjørte jeg tung mark én gang i uka. Og da er det ikke sånn at det ble for mye, da kan ikke ting klare å hente seg inn igjen. Og da til slutt så bare ryker ting liksom. Ja, for du har vært oppe sånn nærmere 300 kilo og kjørt. Ja, jeg har aldri klart 300 kilo. Men det har vært sånn at jeg har prøvd på det 3 ganger. Jeg har aldri klart det. Det var et stort nedlag når jeg måtte gi opp, for nå er jeg ikke i nærheten av det. Nei. Men det var da jeg kjørte en markløft hver uke. Jeg tok 290 kilo flere ganger, men hver gang jeg la på det tredje, så var det da bare satt det spikret fast i bakken. Det kan enda satt litt i syken meg. Ja, ikke sant. Nei, det er litt trist at jeg gikk å si at jeg hadde 300 markløft, men jeg klarte ikke det. Men jeg kommer aldri til å klare det heller. Jeg kommer ikke til å prøve.
prøve på det. Kjøre bøy, fy faen, du er sterk der, ass. Jeg tror jeg kunne tatt, eller, jeg tror jeg hadde tatt over 300 bøy, en RM. Ja. Det tror jeg, men akkurat nå så tror jeg ikke jeg skal prøve å bli noe mer skadet enn det man trenger å bli. Det er veldig, det egentlig litt mer grunn av å være yngre, det er jo tungt man tar. Mm. Nå er jeg egentlig mer opptatt av den pakke jeg kan tilby på scenen. Ja. Og når du står på scenen, så hjelper det ikke om du tar 300 i bøy eller mark. Det er, den som, det er ingen som ser hva du tar, jeg har ingenting å si. Det er symmetrien og kvaliteten du leverer på scenen. Men du kjører bøy hver uke, hver gang du kjører bein, eller? Ja. Bøyen er heldig for meg, og det er skjønt, for jeg, som ikke Knut sier, jeg har prøvd masse andre øvelser jeg også, og det er ingenting som er i nærheten. Nå. Rett og slett. Og det er derfor jeg sa i sted at de som sier noe annet, det er fordi de ikke orker å kjøre bøy. Mm. Det er en øvelse som virkelig bygger bein. Sånn er det. I never thought I'd be in this position. I guess I should have listened to you with that dime piece I couldn't pass up. But now I'm thinking back, I should have. K, I'm thinking and wishing. If only I listened, I wouldn't be missing you in this condition. I'm in with a bit, a broken heart at the start. Now I'm left in the dark. We did what we like, it was for only one night. I broke out of sight, went up with my life, thinking it was alright. Telling me I got a scene, named it after me. Couldn't believe, so now you're telling me it's true. One line, one time, to make your mind. Here you come as I shine. There just wasn't time, but the crime. But being I take responsibility of what I created, I made it. It just couldn't be, so short. We get along, make a relationship strong. How things change, from one night to getting it on. I guess I was wrong, for the way I was feeling. It's hard to believe the situation I was dealing with. I never, how this ever happened to me. I never, breaking your heart, leave me lonely. I never, had to go and deal with something like this. I never, thought never, you'd be the never, one that I miss. Never, but I never, how this ever happened to me. I never, breaking your heart, leave me lonely. I never, had to go and deal with something like this. I never, I didn't wanna hear. Man, my biggest fear in my whole life was going to shift gears, telling me the little one may not be the one. I may not be the father to the daughter, the son. The pain has begun. I don't know, I can't let go. Your pain hit me low like putting us on a talk show. For real though, I heard how you are. It was so bizarre, I can't believe I received the crushed heart. By far results made me feel it's my fault. As you pour all the salt in my wounds, I got caught up with you. I didn't have a clue when I'm through. I see someone new as I seek a new, but with no lie, just the truth. I gotta watch out what these chicken heads are all about. Tell the kids they got a friend, and I'll always send my love. Hope the hearts make, cause this is the end, and I'll never get lied to again. I never thought this ever happened to me. I never, the breaking your heart would leave me lonely. I never had to go and deal with something like this. I never thought never, you'd be never, the one that I miss. I never thought this ever happened to me. I never breaking your heart. For that lust of one night, so I must go and do right. You're not ruining my life as much as you like, but that kid is not mine. Helping you's the last time. What you did was a crime. I got you with one line. I have so many regrets. Time for me to step, cause my heart is nothing in it left. Thought I was blessed, turned out to be a curse, but things couldn't get any worse. You bring more hurt, would have given you the shirt off my back for you. Now I'm here, I'm at that point, I'm done with your boo. Don't wanna be rude, but it all has come to an end. You better start over and over, God knows where you've been. I hate it, perpetrated, the ultimate sin. You went the one being a 10, a brother can't win. I never thought this ever happened to me. I never